Da vi klare med Even Fjellestad fra CoLab her i studio. Velkommen. Tusen takk. Takk for at du kunne komme. Veldig stas. Ja, vi er kjempespent på å høre hva du jobber med. Ja, jeg kommer fra UiA CoLab, altså Universitetet i Agder. CoLab ble opprettet for et par år siden som et samskapingsverksted. Denne samskapingstanken er jo blitt veldig aktuell og litt sånn buzzword, opplever i hvert fall vi og mange. Og kanskje spesielt i offentlig sektor. Så grunnen til at det kom er jo at Universitetet i Agder har hatt en strategi som, og egentlig en visjon om å være liksom det samskapende universitet og samskaping av kunnskap. Og litt av bakgrunnen for det tror vi nok er at tidligere har universitetene tradisjonelt hatt et sånt samfunnsoppdrag som er en utdanning og to forskning. Men nå har liksom det kommet en slags tredje samfunnsoppdrag som handler om innovasjon og samfunnskontakt og den biten der. Så man, for å si det litt sånn flåsete, har gått litt ned fra sitt elfenbenstårn, der man har forsket på andre, og skal heller gjøre det sammen med andre. Og da er jo den samskapingstanken mer aktuell. Ja, det handler om dialog på mange måter. Ja, det vil jeg si. Eller det handler om å være likeverdige deltakere i liksom kunnskapsutviklingen. Så man samler alle til en slags felles prosjekt eller et felles mål, der man jobber mot det samme. Hvem er det dere typisk samler da? Det er mange forskjellige, men det handler om å samle brukeren eller kunden, eller kall hva du vil, litt avhengig av hvilket perspektiv du har. For vår del så er det ofte en forsker, en student for eksempel, sammen med noen, vi jobber jo selvfølgelig mest i Agder. Da er det ulike kommuner i Agder, det kan være frivillig sektor, det kan være fylkeskommunen, sykehuset, privat næringsliv, litt forskjellig. Og helt så mange som mulig. Hva er det dere ser at, dere får, at det skapes når dere samler alle disse instansene og menneskene? Jeg tenker det skaper flere ting. Det skaper litt sånn gnissing og frustrasjon og kanskje til og med litt konflikt. Men vi tror det at liksom det må til for å komme videre og ta det neste steget. Men så skaper det veldig mye flotte synergier, veldig mye flotte effekter. I går så samlet vi en hel gjeng sammen med et forskningsprosjekt på universitetet som handler om ensomhet, spesielt blant eldre, som Arendal kommune har sammen med Senter for e-helse hos oss. Og der satt de, og vi arrangerte en workshop på demokratiscenen, og i etterkant så sitter en representant fra Arendal kommune, en fra Agder kollektivtransport, og en forsker på UiA. Litt tilfeldig å prate om det som har vært. Og så viser det seg at de har et prosjekt som i Agder kollektiv, altså AKT, sammen med UiA, som er midt i blinken fra Arendal kommune, og i løpet av de 5-10 minutterne der, så har nå Arendal kommune fått bli med på et prosjekt som handler om transport av eldre rundt i byen, som har vært en utfordring og som har skapt et ensomhetsproblem for folk i Arendal. Så det er jo veldig gøy da. Ja, det er jo bare helt fantastisk at man kan skape sånne muligheter. Ja. Ja, absolutt. Hvor lenge har dere holdt på med dette? Vi i CoLab, vi har holdt på siden ganske nøyaktig 2 år. Og i nesten i hvert fall 2/3 av den tiden der, så har det jo vært en pandemi. Og da kan man ikke jobbe fysisk, så det har jo vært litt sånn mye digitalt, og vi har fått gjort mye spennende, men vi merker nå at nå kan vi skikkelig gå i gang igjen, og vi tenker jo at i denne samskapingstanken så kan man gjøre mye på nett, men det er noe annet å gjøre det fysisk, så vi ser virkelig frem til en travel høst med mye spennende som skjer. Hvilke prosjekter er det en kan vente seg fra CoLab det neste halvåret? Det er litt forskjellig. Vi jobber ganske aktivt med det som kalles for Bynett Sør, som er et nettverk for by, eller for bærekraftig by- og stedsutvikling. Der samler vi kommunene som for eksempel sliter med overvannsproblematikk, eller de kan ha søppelproblemer i byen, de kan ha infrastrukturutfordringer. Og så prøver vi å være litt sånn Kirsten Giftekniv, der vi samler forskerne som driver med dette på universitetet, studentene som skal ha bachelor- og masteroppgave, sammen med praktikerne i kommunene og andre steder, i andre miljøer, fylkeskommunen for eksempel. Så der kommer det ganske mye til høsten. Vi har en del studentkurs, der vi engasjerer, for eksempel har vi en uke i Risør,
der masse flinke tverrfaglige studenter samles for å jobbe sammen med næringslivet og organisasjonslivet i Risør og løse Risør-utfordringer. Har de intensiv uke, bor i hyggelig sørlandshus i Risør, og så jobber de for å løse problemene der. Og på slutten av uka så har de vært der og jobbet hardt hele, i mange, mange dager. Så samles de i kinosalen og presenterer løsningene til Risørs innbyggere og skoleklasser og rådmenn og ordfører og alle sammen. Jeg har jo faktisk vært med på en sånn uke, så jeg kan jo bekrefte at det var jo veldig givende å kunne samarbeide med ulike instanser for å komme med et nytt type produkt, eller en løsning som kan fungere i praksis. Så det er jo veldig ålreit det dere driver med der. Det er veldig gøy. Og så er det veldig gøy for Risør å få masse flinke studenter til byen, ikke minst. Det høres ut som du jobber med utrolig mye forskjellige tematikker. Hva gir det deg å få lov å jobbe med så mange spennende problemstillinger? Veldig mye. Jeg tenker folk er litt ulike. Noen er liksom glad i å grave litt dypt. Jeg er litt mer glad i bredde og liksom ting som skjer her og der. Så jeg synes det er utrolig gøy å få lov til å liksom touche litt borti mye forskjellig. Jeg synes det er utrolig gøy å være sammen med studentene. De er flinke, de er engasjerte, de er lærevillige, og så er de ofte litt sånn... De kan overraske deg litt, fordi de har litt andre innfallsvinkler til ting. Synes det er veldig gøy, og så synes jeg det er utrolig stas å få lov å være med litt på... Og liksom å se hvordan universitetet prøver liksom å utvikle rollen sin og være enda mer... Ja, så de jobber jo med en ny strategi, de er opptatt av å være enda tettere på regionen vår. Og det synes jeg er utrolig, utrolig fint å se. Hvilke studenter er det som er med på dette? Det er litt forskjellig, men det som vi prøver på alltid er å ha tverrfaglig studentgruppe. For vi som tror det der mye av magien skjer, og det er egentlig derfor samskaping kan være i hvert fall nøkkelen til å løse en del av disse wicked problems, som det kaller det, altså disse sammensatte, komplekse samfunnsutfordringene. Det er jo fordi at det er ikke bare ingeniøren eller bare sykepleieren som kan løse problemet, men når ingeniøren og sykepleieren og kanskje kommunikasjonsstudenten eller den som studerer altså marinbiologen eller hvem som helst, det er liksom når disse treffes og får brynt seg litt på hverandre og får liksom egentlig malt litt bredere bilder av hva som faktisk er problemet og hva som faktisk kan være løsninger. Det er ofte da magien skjer, tenker vi da. Hvor mange er det som jobber med CoLab? Det er ikke så mange. Det er meg, og så har jeg to kollegaer til. Og så blir vi en fjerde nå, om ikke så lenge. Men det er jo ikke, altså, vi er jo egentlig mest der for å tilrettelegge, og så det vi liksom, jeg tenker, største verdien av CoLab er at vi klarer å trekke inn andre til å egentlig gjøre jobben. Vi er mer litt sånn, kalle meglere, eller ja, Kirsten Giftekniv, eller kalle det hva du vil da. Vi skal egentlig bare sørge for at... Litt sånn fasilitator på en måte. Rett og slett, ja. Fasilitator. Og vi jobber jo veldig mye med prosesser og fasilitere ulike prosesser, workshops og sånne ting. Hva tenker du er grunnen til at universitetet går inn og gjør noe sånt som dette? Jeg tror nok det er som sagt den liksom erkjennelsen av at hvis vi skal drive med samskaping og vi skal drive regional utvikling og innovasjon og sånne type ting, så kan vi ikke sitte og gjøre det alene og forske for oss selv. Vi må inkludere brukerne, de andre som faktisk kjenner utfordringene på kroppen og som jobber med disse tingene til daglig. Da. I en litt annen kontekst enn det forskerne og vi gjør. Hva er den største utfordringen en kan møte på når en samler ulike instanser og personer? Det er nok en del. Jeg tror nok veldig mange har jo sin opplevelse av virkeligheten og sin opplevelse av utfordringene. Og jeg er ganske sikker på at sånn som i går da, at den senioren på 85 som satt på det bordet sammen med kommunedirektøren i Arendal har ganske ulik oppfatning av det å være gammel og hva som faktisk er problemet da, og utfordringer til de. Og i mange tilfeller så går jo det veldig fint. I andre tilfeller så kan det være en utfordring. Fordi at man klarer liksom, man snakker ikke helt samme språk. Så man blir nesten bare stående og prate til en vegg. Og det er jo ikke fordi at man ikke ønsker å forstå den andre. Det er bare rett og slett fordi man har ikke det forståelsesapparatet da, til å klare det. Så det kan nok være en utfordring. Og så har jo folk ofte ulike interesser, ikke sant? Og det å klare å legge til rette for at disse interessene flettes inn i hverandre, det er jo litt av vår jobb som fasilitatorer. Og så er det jo, er du med i en sånn en prosess som dette, så må du jo åpne opp litt. Og du må slippe litt av de der automatiske tankene eller liksom forutinntattheten din da. Så det er jo liksom en utfordring til alle som er i en sånn prosess som å åpne opp litt
Ja, og se andre. Hva slags verktøy bruker dere når dere går i gang med en sånn prosess? Det er litt forskjellig. Vi prøver i hvert fall alltid å få folk til å senke skuldrene litt. Ikke ta ting så voldsomt seriøst, kanskje. For å ta eksempelet i går, da, så skulle de lage løsninger på tre ulike utfordringer for eldre i Arendal. Det handler om transport til arrangement og aktiviteter. Det handler om å gå et sted sammen med noen, altså ikke gå alene. Og så handler det om en ting til, som jeg mistet akkurat nå. Men ja, hva som skjer, ja. Liksom det å vite hva som faktisk, hvilke arrangementer og hvilke ting som skjer rundt forbi byen. Og så delte vi inn i gruppe på 4-5 stykk, som satt og skulle liksom løse disse problemene. Men det vi gjorde, at de måtte løse de konkret, fysisk. Så vi ga de masse forskjellige utstyr. Vi ga de pibrensere og tusjer og papir og papp og limstifte og alt mulig rart forskjellig, som de kan bruke. De trenger ikke bruke det. Men det gjør at de liksom fysisk må lage noe. Og da tar du liksom ned terskelen litt, for det blir jo litt, det blir jo ikke veldig vakkert på 20 minutter eller 30 minutter, men det tvinger de til å bli konkrete, og det tvinger de til å jobbe sammen om det, for liksom folk har ulike innspill på dette. Og det tror jeg liksom senker terskelen litt, og så tvinger de liksom vekk diskusjonen på at ja, vi må vurdere og utrede en eller annen, ikke sant? At man blir litt mer hands on. Hvor skal vi lime piperenseren? Ja, og hva betyr denne kallet prototypen på en løsning da? Mm. Men merker dere at folk kommer ut av skallet sitt, at det ikke blir, for det er jo så fort å gå kanskje litt inn i en tunnel når en jobber med det samme hele tiden. Får dere folk til å komme ut av tunnelen? Ja, vi prøver jo på det, og prøver å utfordre på det, og forholdsvis ofte så lykkes vi i hvert fall delvis med det, og andre ganger så klarer vi ikke det. Og folk reiser seg og går i protest, for de synes det her var flåsete og teit, men heldigvis så blir jo de fleste igjen da. Og jeg tenker sånn er det. Det er liksom prisen man må betale. Vi tenker det er mye bedre å ha mange engasjerte og noen uinteresserte, enn å ha en hel gjeng som er helt sånn passelig interessert da. Hvordan jobber dere for å finne spennende prosjekter og samarbeidspartnere? Kommer de til dere, eller må dere ut og lete med lommelykt? Det er vel litt begge deler. Vi har en ledelse og noen viserektorer som er veldig aktive og på, så de får jo veldig mye inn, som de liksom kanaliserer videre til blant annet oss. Vi har noen etablerte samarbeid, vi har fått litt sånn tilfeldig her og der, og så dukker det av og til opp litt sånn tilfeldig. Men jeg tenker jo at hvis det sitter noen og ser på dette, og er interessert i å engasjere seg sammen med studenter og forskere på UiA, og være med i ulike samskapingsprosesser, så bare gi en lyd. Vi er fortsatt interessert i flere spennende prosjekter og samarbeid. Hva vil du si er det beste med jobben din? Vanskelig spørsmål. Jeg var nok litt inne på det i sted. Det er nok det å få lov til å se så mye forskjellig, og en litt sånn nysgjerrig type, så plutselig så hører man liksom litt om overvannsproblematikk, som jeg ikke kan noen ting om. Og så er det plutselig ensomhet, og så er det veldig mye, selvfølgelig går jo på ulike former for bærekraft, og FNs bærekraftsmål ligger til grunn for alt vi gjør. Men spesielt det der med klima og disse type tingene dukker opp, og det er utrolig gøy liksom å både få lov å få mange ulike innfallsvinkler og problemer, og ikke minst treffe masse forskjellige folk, for folk er interessante og bryr seg om veldig mye rart, og det er veldig gøy å høre om. Skal dere ha noen arrangementer borti UiA-teltet? For jeg skjønte at der er det jo fullspekket program hele uka. Det er masse program på UiA-teltet, så der må folk gå. Vi er allerede liksom booket litt inn til ulike sesjoner vi holdt på i går. Vi skal nå sammen med Fattignettverket ha en workshop på demokratiscenen om en times tid. I morgen så skjer det en del med Norges frivilligsentraler og en markering av jubileet til neste år, som vi skal forberede litt, så der er vi med. Så det er der vi oppholder oss, men det er jo mye gøy i UiA-teltet. Har du noen tips til andre som har lyst til å dra i gang samarbeid på kryss og tvers? Ja, jeg tenker i hvert fall det må være åpen. Åpen for at folk er annerledes, har andre innfallsvinkler. Og så tenker jeg, inviter bredt. Og en ting, hvis du da for eksempel er et universitet eller en kommune eller hva som helst, ikke inviter deg inn til de lokalene dine der du kjenner alle i gangen og hilser på alle. Det kan fort bli litt sånn, oppleves nesten litt sånn truende, eller liksom, du er veldig på bortebane. Inviter til en inviterende og åpen, et åpent sted, og gjør det på en måte der alle er likeverdige.
For likeverdet, tenker jeg, liksom forutsetninger for å lykkes da. Veldig fint. Så bra. Tusen takk, Even, for at du kom hit til studio og fortalte om hva du jobber med. Det var veldig interessant.